Vent, da. Velkommen tilbake til Kanskje vi gjennomfører. Hei, Alexander. Det var en veldig energisk intro. Ja, herregud. Jeg føler energien den er på å ta og føle på, som man sier. Jeg sitter ikke så langt unna deg. Nei, det er bare det. Å ta på og føle på hvis du føler på. Neida. Nå er vi... Oi. That's a lot of worms. Mm. Det minner meg litt om mitt eget skritt for 2 år siden. Jeg vet ikke om jeg vil tørre å spørre om hvorfor. Hæ? Illeluktende og full av mark. Neida, det var jo ikke det. Det var jo ikke det. Oi, der, jeg skvatt litt. Fordi... Å komme seg ut herfra. Ja. Ok, da skal vi se om jeg klarer å bruke noe som heter hukommelse. Nei, jeg bare forteller, og så kan du svare om det er riktig eller feil. For dere som ikke så på noe, jeg prøvde veldig subtilt å gi kontroll til Alex, men så var sånn, nei, nope, nei, nope. Nei. Er det en ketchupflaske her noen sted? Skal jeg svare deg helt ærlig, eller skal, ja. Eller skal jeg korrigere deg litt på ting? Du må gjerne korrigere meg. Ja, det er ikke noe shampoo flaske her nå. Nei, jeg sa ketchupflaske. Ja, unnskyld, hva sa jeg for noe? Shampoo. Shampoo. Det var ikke meningen det. Det var ikke meningen. Ketchup. For jeg har et vagt minne om at det er noe ketchup her. Ja, det er ikke en ketchupflaske her nå. Ikke for øyeblikket. Ikke for øyeblikket. Nei. Ok. Det kan hende det kommer det etter hvert. Ja, skal vi bare drøye det til... Vi skal ikke spoile det nå. Skal vi ikke det? Vi kan godt gjøre det. Den der snudde du veldig fort på. Ja, så det bare hørtes veldig ut som at du var litt tilbakeholden på at både tilbakeholden og holden, ja. Nei, det er flere måter å komme seg ut av fengselet på. En av dem involverer en ketchupflaske. Det er du helt rett i. Det er det. Yes, det er riktig. Yes. Den får vi av vår gode venn Supernerd. Også kjent som Otacon. Yeah, det husker du. Det husker jeg. Damn, det er bra. Det er bra. Så den må vi få av han med. Først må vi tortureres litt, og den gangen egentlig du da. Igjen, ja. Ja, igjen, vet du. Det er veldig tydelig at vi spiller på en gang. Alex, bare. Ok. Oi, skal du gå... Er det teknikken? Fy faen. Det ser ut som om vi har spasmer. Dere skulle sett teknikken til Alex nå. Herregud. Helvete. Ikke at det hjelper så jævlig da. Jo, men det gjorde det. Jeg mistet like mye håpen, og jeg liksom bare, oi. Nei, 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 nei. Fordi du startet med håpen her. Ok. Så du fylte opp jævlig mye. Fordi det som er viktig å huske er at så lenge den lifebaren er der, så kan du fylle på. Også etter du er etterstudierende slått av. Ah, så du kan faktisk komme ut av det med mer liv enn det du startet med? Ja. Det var det du gjorde nå, når du sa at det ikke hjelper noe. Fordi da startet du med mye mindre håpet. Jeg er så best. Du er så... Når jeg er klar over det selv. Du er så sinnssykt best når du er klar over det selv, Alex. Du gir deg alt for lite kredit. Men det har du alltid gjort, da. Du er jo så fryktelig beskjeden, så det er jo... Det er det. Kan være litt sånn socially awkward. Nå, ja. Men nå skal jeg fortelle en ting som jeg gjerne ikke vet. Fortell. Jeg har jo nå sittet i en god stund og klippa, kanskje vi gjennomfører. 16 episoder har kommet ut før vi begynte med denne innspillingen her igjen. Mhm. Og så de første 16 episodene som publikum har sett, det satt vi i en sitting og spilte. Nå røper du liksom alle forretningshemmelighetene dine. Men ok. Behind the scenes, brother. Det som er glad greia var at jeg sitter og klipper alt sammen, og etter hvert bidig opptak med deg, og da prater jeg om sånn sekunder, liksom, fordi dere som ser det hører jo cirka 10 minutter, og så tar vi kanskje et minutt eller to pause før vi spiller i neste episode igjen. Etter hvert 10. minutt, og jeg kødder ikke med dere, dette her er uten å overdrive, 9 av 10 ganger, så sier Alex følgende. Ah, sorry, ass, men jeg var så jævlig borte nå. Herregud, jeg bare prater dritt hele tiden. Sorry, Mathis, seriøs, unnskyld. Det har du sagt at du er enig. Ja, I know, men igjen da. Du må ta med i betraktningen når jeg var her sist. Så var jeg bakfull. Det var det jo, det var det jo. Jeg var sliten. Det er jo noe for mye til mye behind the scenes da. Jeg er kanskje litt for mye. Nei da, det er ikke gud. Det går fint. Men det kan nok hende. Altså, jeg gjør det jo til og med nå. Ja. Jeg driver og bortforklarer meg, jeg vet ikke. Det er bare sånn som jeg er som person. Er det briten i deg?
Det er nok briten i meg. Det er nok det der sorry. Mm, fordi, sorry for alt. Sorry for at jeg helt tatt puster samme oksygen som det er, liksom. For det er nemlig britene. Ah, Jesus. Det er veldig sant. Det, men altså, jeg vet ikke, jeg synes ikke den er så tydelig i noe annet aspekt av livet ditt. Altså, det er jo som bare der jeg synes du er veldig beklagende. Altså, jeg vet ikke. Jeg sier ikke at du er frekk sånn ellers heller, da. Nei. Men at du... Ja, du, ja, forresten, han er veldig vondt i magen. Ja, han var på do, han. Vet du, stemmer det. Vet du hvem det her er, da? Husker du navnet på han? Fordi det er han samme duden. Åh, det er... Det er han som... De bare er familie, og så går soldatgreiene i arve eller noe. Ja. Yeah. Alle i den familien er... Alle i Sasaki-familien, de er soldater. Alle har enderev. Alle har... Ja, men det er faktisk sant. Åh, se her nå. Nei, se her nå. Kødder du? Åh. Oh. Er det Mr. Otacon? Hey, I'm here. You're there. Where? Hey. Where is here? Sånn. I'm here. Here. Åh, oh, vet du hva? Det må vi bookmarke til en gang i løpet av den Patreon her. Mm-hmm. At du prøver å sånn... Det er tricky, men du prøver å... bruke snake-stemmen din, fordi du har en jævla bra snake-stemme, bare så det er sagt. Thank you. Og så tar du, og hva skal jeg si, du tar og dubber den live, men sier noe helt annet enn det han egentlig sier. Det tror jeg kunne vært funny. At jeg sier noe annet enn det han sier? Ja, som for eksempel... Sånn som jeg gjorde nå, liksom, men ja. I'm here. Ja, eller så. Du bare sier noe helt unrelated, da. Sånn... I like sandwiches. I like sandwiches. Hmm, worms. If you don't hurry up and get me out of here, I'll be laying next to her. Those bastards. Kan ikke du være Otacon? Ja, jeg kan være Otacon. Å, du blir pena! Nei, men det er bare sånn, hvis det faller deg inn, og du ser at det passer, go for it. No pressure. Jeg ser åpningen, jeg aksepterer forslaget, og det er under ettertanke, holdt det på seg. Ja, altså, du må ikke gjøre det, Mattis. Nei, det er under vurdering. Ja, det må jeg virkelig si. Hvis du kunne identifisere deg med en av karakterene i Metal Gear, hvilken ville det ha vært? Jævla godt spørsmål. Det her høres ut som en eller annen sånn dårlig quiz du har funnet. Det er ikke det. Hvilket dyr er du? Hvilken plastikkpose er du? Hvem av skamskuespillerne er du? Det må jo bli Snake. Det må bli Snake? Ja, det må bli Snake. Ja, jeg må... Ikke for at jeg kjenner meg mest igjen i meg selv i han eller whatever, men han er kulest. Det er han du ønsker å være, vet du det? Ja, han er jeg skulle ønske jeg var. Ja. Ok, jeg spør meg selv for å slenge spørsmålet tilbake til deg. Si det. Det var ketchupflaska forresten. Det var ketchupflaska. Hvis jeg skulle, men en jeg vil være, eller en som jeg syns mindre om meg selv. En du syns mindre om deg selv. Damien, kan ikke du ramse opp litt av folka som er i Metal Gear? Det tror jeg kan hjelpe meg veldig. Ja, du har jo... Da tar jeg de som er hankjønna, ja. Oi, hva skjedde nå? Jeg dreit meg ut. Som faen? Beklager. Det der kommer til å forlenge spilletiden vår litt. Det var ikke med vilje. Det er bare kult. Nå dreit jeg meg ut. Nå vet den at du bare kødder, ikke sant? Ja. Å, nei. Nei, men du kan jo fortsatt komme med det, kan du ikke det? Ja, men nå er jo ikke mensenblod noe... Nei, ketchupflaska noe hjelper mer. Nei. Så da... Hva faen skal jeg gjøre da? Fordi nå husker jeg helt ærlig talt ikke hva jeg skal gjøre. Fordi det er den ketchupflaska, og så er det det at han må på do. Men han har allerede vært på do. Ja, han er på do hver eneste gang. Og det jeg tror er litt sånn funny også, er at han kommer til å være på do i neste episode også. Det kan hende. Det kan gå til henne, hvem vet. Så til dere der ute på verdensveven, vi ses i neste episode av... Kanskje... Vi... Gjennomfører... What? Tusen hjertelig takk for at du sjekket ut dagens episode av Kanskje jeg gjennomfører. Legg gjerne igjen en like på videoen eller en kommentar. Del gjerne videoen med vennene dine så flere får vite om Kanskje jeg gjennomfører. Og hvis du ikke har abonnert på kanalen, så synes jeg det er veldig fint hvis du gjør det.